God dag, godt folk. Det er helt utrolig at så mange reiser hit for å bli skøten. Så det var Olebjørn som har drivet og gnaget på dette med gamle flintlåser. Det er jo en artig ting. Men for å ta frem dette. Dette er typisk sånne ting som havna på garden i gammel tid. Det var jo mange som hadde, du hadde jo en bonde her og en med det andre. Og disse kom ofte ifra kolonimakten, mye til disse våpna. Og ble da bygd om til spesielt jakt da. Dette er en glattløpa. Litt grann riffer du inni, for de borer ut, de rettrifla og lagde det ofte, så de kan bruke det som hagle også. Så denne her er egentlig en tysk en, og den er fra 1769, den er datert. Og det var helt utrolig, han har fullt bruk av den enda. Så det som er litt spesielt med flint da, det er jo en munnlader. Så du, først så lader du med krutt her, og så, var det her det var, tror jeg. Nå skal ikke jeg skyte med kule i dag, altså. Jeg skal salutere litt, men så slepte jeg denne ned i, og brukte gjerne en liten fille, feitfille. Altså, før i tida så var det ikke moderne feit sånn som jeg har i dag. Det var jo sauetalg eller dyrefeit i det hele, for det var viktig å smørja kulen litt, så at det ikke blya så veldig i her. Og svartkutt, det gir jo mye avfall, kan du si. Det ser ikke bra ut etter du har skutt i et skutt. Disse flintlåsene, de kom jo egentlig rundt 1600-tallet. Og var i drift faktisk opp på godt over midten på 1800-tallet. Men da begynte de å konvertere til perkusjon, for dette hadde jo en veldig svakhet, vet du. Du vet, når det regnet, og når det var krig, så var jo det største problemet at kruttet ble vått. Men de løste det på en måte. De hadde et feita skinnstykke som de bandt rundt låsen, som da helt vattnet noenlunde unna. Men når de var ute i vikesvis og dagersvis, så var det ofte det at når fienden var der, så smalt det ikke. Det bare putret i panna her. Og da var det jo død. Som regel. Og det som er spesielt med mange av disse flintlåsene, det er spennfjøret på utsida. Og til denne her er panna. For her er fengpanna, ikke sant? Og når det da tok denne her, så ser det, hvis det ser godt etter, her var det passelig med lys, så ser det gnistra. Det er sett fyr på da kruttet som ligger i fengpanna her, og så er det høl rett inn i løpet, rett inn i ladningen. Når du setter den, så blir det veldig mye bråk, og så mye røyk og mye ildfras. Så det meste av sånne gamle flintlåsbørser, altså mye av dem, de kom i deler som de fikk tak i. Det var jo kolonimakten som hadde mye våpen. Her i Norge så hadde vi ikke så veldig mye våpen. Og de bygde sammen det som de kallet bondebørsa. Den kunne komme til å... Det er ingen standard på dem, altså. Det kan være i alle kaliber og diverse utsjående. Noen har bjørkestokk, og det var jo mye til her, ikke sant, i landet. Og i utlandet så brukte de jo andre ting da, som ask og nøtt og forskjellige ting. Så denne her kan jeg med sikkerhet si at den er kappa for å brukes til jakt. For ellers så hadde det vært så lang. Så denne her har en armébørse egentlig, som har blitt brukt til jakt etter overflødig i herren, for eksempel. Så, men 1769 og datert, og virka like godt, altså. Så denne her var det jo kjekt å ha rundt på gardene i gamle dager, vet du, fordi at her kunne jeg bruke som både hagle og kulegevær. Så jeg kunne skyte hare og røv og ellers jakte med dette her og skaffe seg kjøtt. Så det ble jo sett på som ei mat på bordet børse, altså. Og det var jo veldig kostbart i sin tid. Så det var jo ikke så veldig mange som hadde det da, vet du. Så det var litt om den. Den skal vi salutere med etterpå. Og så har vi en her. Dette er en engelsk mann, denne har ikke skyttet med, og jeg tror ikke jeg skal gjøre det heller med det første, for han er litt ruskete inn i løpet. Dette er jo typisk engelsk, han er laget på Tower of London. Akkurat årstallet er jeg ikke sikker på, men veldig tidlig 1800-tall. Og dette var jo det rødjakken jeg hadde, altså kolonimakta, engelskmennene. De offiserene, de hadde pistoler. Og det hadde marinen også. Den hadde jo en sånn beltehempet og hekte nedi. Men de ble bygd over i perkusjon på midten, eller i 1840-tallet begynte de å bygge om til perkusjon. Og det vil si at du har et tennette her. Da har du ikke problem med vått krutt lenger. Annet enn hvis du går med en slik og det regner nedi. Så... Det er helt utrolig å se hvor lite som har skjedd på våpenfronten fra egentlig midten til 1800-tallet til i dag, for det prinsippet er jo akkurat det samme, for at nå har vi jo patroner. Og i 1865 så begynte jo både engelskmennene og amerikanerne å lage metallhylser og bakladere. Så du kan si perkusjon, det var jo i bruk til langt ut på 1900-tallet til jakt og sånt, spesielt i Amerika. Og i Afghanistan og alle ting. Der kom det mye våpen ifra når amerikanerne gikk inn der. Så mye av krigen i Afghanistan, første krigen med russerne, ble jo utkjempet med munnladere av alt mulig rart, altså. For det er mye som kom på auksjon, som amerikanerne hadde funnet i sånne våpencatcher borti der. Og det var gamle Martini Henry, og det var munnladere og svartkruttønner og alt mulig. Så det brukte de mot russerne, altså, for da hadde de ikke så mye våpen. Så, men denne her, disse ble brukt ca. 1895 og sånt, for da begynte de å bruke patronpistoler. Så denne fungerer som bare det, kaliber 60. Altså, det er ganske grovt. Du fikk grådig feber hvis du fikk en slik eier. I den tiden det ikke var penicillin. Så de fleste som ble skjøtt i gamle dager, de døde jo av infeksjoner. Og knusninger i bein og slike ting, og infeksjoner og... Så et rent skalleskutt, det var veldig sjelden, for dette her er ikke veldig treffsikkert. Det er liksom sånn på bruk på det holdet her. Litt lenger, kanskje. Så en annen artig sak her, da. Dette er jo en reproduksjon. Dette er en 1795 i Charleville. Charleville er jo fransk. Alle har vel lest David Crockett. Blåjakkene mot rødjakkene. Og dette er offiserpistol i den franske herren i 1795. Så glattløpa, enten hadde de rundkule inni, eller så brukte de grovhagl. Det har de også. Da tok de gjerne en neve med slike grovhagl og heiv inni, og du kan tenke deg hvordan det var på nært hold. Så, men samtidig er dette der gamle, vet du, med flint. Helt utrolig, enkelt. Og flint, det kjenner vi jo til fra fyrstål, pilspisser, kniver, Det har vært brukt i Norge i uminnelige tider. Så jeg har noe rart her, ser du. Før fyrstikken sin tid så var det mye annet rart jeg brukte for å få fyr i peisen. Og det var... Dette er ikke antikk, jeg har et antikk, men jeg greide ikke å finne noe. Dette er et fyrstål. Så måten var å slå på fyrstålet, sette det godt inn i neven sånn, og så har du knust kunde, og så... Ikke sant? Dette virker noe i dag. Dette kan du ha i sekken når du er på tur og har med noe veldig lett brennbart, så det er jo ikke bekymret om fyrstikken blir båt. Det er like aktuelt i dag, dette. Faktisk ganske lett å sette fyr med. Så enkelt. Så sånne... I Norge så har vi jo en del flintbrudd rundt omkring. Du er vel mer kjent hvor jeg er hen. Du vet ikke hva flint i Norge? Jo, det var flint, men det meste som ble brukt av flint, det var jo ofte fransk eller engelsk flint. Som de fikk da skippa inn til havnen vår her i Norge og bytte mot andre ting. Så flint, det var en stor ressurs i eldre dager. Men det burde jo vært det noe med, altså. I stedet for så faen sleiter dem. Så... Noe rart i lumma, ser du. Her skal du få se noe rart. Men det er ikke rart. Dette er flintpilspissa. Så er det ikke gamle, eller? Kakka flint. Dette er et håndverk som de fleste har glemt nå i dag. Jeg kan det ikke, bare for å si det sånn. Jeg prøvde å kakka en knibla, men bitt litt for hardt i gal vinkel, så knekte. Så... Det er veldig skarpt. Veldig sterkt, altså som pilspissa så var det jo, ja, det var jo mat på bordet med en gang da. Det skar opp noe grådig, vet du, det er kvast. Og flintestein, det har vi jo i leiteren. Men det er litt annen konsistens da enn dette her. Det er blandet og laget te og støpt og slik, men det er jo samme prinsippet. Du har kniver og øksehue og verktøy til å flå dyr med og sånt. Det ble laget og flint. Og så fyrer det i peisen med den, og så brente det et skøt med den. Og alt sånt, så det er jo en flott ting og, som de fant ut i naturen, rett og slett. Var det flere borti her? Ja. Alle sett på det? Nei, det var ingen. Her var det to. Det er to stykker du skal kakke. Så... Jeg er sikker på at mange av gardene rundt i bygde her i eldre tider, så var det mye flint. Hva ellers setter jeg fyr i peisen med? Satt jeg med pinna og tulla på? Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg fikk tak i flint. Og... Så kakka det sånne stykker da, som de brukte til da våpen. Forskjellig, dette er fransk flint. Veldig sterkt er dette bruket, for det må være veldig kompakt uten av sprekka. Litt forskjellig, ingen så er like. Få sende deg en her da. Og disse er ferdig kjøpt i dag, for hvis jeg må jo ta ha litt flint, så er det noe som heter Svarkutt.net, der er en nettbutikk, der kan du kjøpe forskjellige flint. Ja, fyr står da. Ja. Og vi har jo faktisk, i Hort Pistoklubb, så er vi jo faktisk tilsluttet Norsk Svarkutt-Union, som er igjen tilsluttet til den europeiske Svarkutt-Union, som i sammen med den amerikanske Svarkutt-Union, så det er faktisk konkurranseskyting med slik gammelt greier i den dag i dag. Og man skal jo ikke kimse til det når VM i langhold er på 800.000 meter. Men det er patronvåpen, men det er svartkrutt. Men med munnladere, så 600 meter. Det er jo ganske langt. Det er Whitworth-rifle som amerikanerne, eller en konfederasjon, hadde i borgerkrigen i Amerika. Til stor irritasjon for den unionsoffiserene, for de ble som regel plukket ned til hesten. Så det var noen som satt i en buske 500 meter unna. Det var jo noe dritt når sjefen datt, da visste ikke andre hva de skulle gjøre. Så da ble det kaos, og så ble det slakta. Så den Whitworth-rifla, den var skyldig mye dødsfall blant høyere offiserer, generaler, oberster, kapteiner og alt, og herførere i den amerikanske union. For sørstatene, de drev jo mer i små grupper, guerilla-grupper. Vet du noe om det oppi her, ikke sant? Da var det jo jernutvinning og mye jern og smier og sånn. Vet du, eller har du hørt om de greide å lage våpen? De lagde våpen rundt omkring på Garland før. Men på Maihaugen, der er det jo et våpenverksted. Og det ser jo utrolig enkelt ut da, men det som var problemet var jo borreløpet. Men vet du om det er laget noe i Hallingdal, om det er noe som har laget? Jeg er ikke helt sikker på i Hallingdal, men du vet, som i Valdres var det jo en del. Men det er vel ingen som har kartlagt noe særlig til dette i Hallingdal, for dette her, jeg husker jeg tok opp i våpenhistorisk egen. Så det er noe for like historikere å grave litt i. For at det helt sikkert, det var jo smiu på alle gøla. Det var smiu på alle gøla. Flint. Det var en. Der var det en. Så det hadde vært moro å visst da. Men mye ble lagd rundt på Garland. Vi kan begynne med denne. Nei, vi begynner med den andre, men for den er gammel altså. Den er like gammel som Knut. Du ble så gammel og 3 ganger så gammel. Her ser du, denne her har vært en flintlåsbørse en gang i tida. Dette er typisk en bondebørse. Og denne ble rettrifla. Og fantastisk. Så fjøret ligger jo utapå. Så denne slike rettrifla børser ble ofte brukt til jakt på litt større hjortevilt, som rein og elg og bjødden faktisk. Så det er ikke å kimse av. Det skulle jo ikke være med imot å fått løp til å skyte rein med denne. Det skulle ikke være noe problem. Det virker jo. Det går godt. Den har jeg prøvd. Så hvis noen som vil se litt nærmere på den, så kan den bare sende deg rundt. Men ikke klikk med deg. Ja, det er mange som gjør det, vet du. Så tek deg så prøver jeg å avtrekke, og så er det jo en sånn nippel oppå der til å sette tennene etterpå. Det skal ikke veldig mange slag til, for den blir flatt. Da må du file. Så denne ser du ganske lyst tre i utgangspunktet, så er det beisa, og det er typisk skandinavisk bjørk, kvitt tre. Det går. Det er langt løp. Ja, ja. Du vet, når folk reiste jo til Amerika, vet du, og noen kom jo hjem og hadde gjerne med seg sånne lange, det som kalles Kentucky rifler. Jeg har noen sånne. Veldig lange, vet du, og tynt kaliber. Det var sånn mat på bordet, børse, og de var veldig tidlig rifla, først rett rifla. Og etter kort så kom de med twista løp, kan du si, altså med rifler. Og det er ikke amerikaneren som har lagd Kentucky rifla, det blir jo kallet American long rifle, men det er jo ikke amerikaneren som har konstruert det, og tyskere. De hadde teknologi på dette tidlig 1800-tall. Så den første tyske børsa jeg vet om, som er rifla med twist, det var rett før 1800-tallet. Det var litt av en kunst med det verktøyet jeg hadde på den tida. Så... Kan du spørre om noe? Det der med twister. Rifla, da er det spiral. Ja, men hva er forskjellen? Hva utgjorde det i praksis? Den fer kula til snurre, så hun blir mer stabil i flukten, og dermed mer treffsikker, og på både lengre hold og ja. Åja. Tenk på en snurrebass, ikke sant? Den står i ro, den. Ja, nettopp. Men er det rett rifla, så... De ragde det kun for at jeg skulle kunne skyte hagler med det. For alle disse her i børsen her ble ikke den er jo rent twistrifla. Men alle disse andre her, det var rettrifla. Det var fordi at du skulle kunne skyte hagler og kule om en annen. Så etter hva du skulle skøte, om du skulle skøte på en som stal i gulrotåkeren, eller om du skulle skyte en elg. Så her ser vi også perkusjon. Men her har jeg byttet lås nå. Denne var også opprinnelig en flintlåsrifle. Det er veldig mange som var det, og så har jeg blitt bygd om. Fordi at her i Norge, altså 1850-60, så begynte den der godeste... Nei, da fått da. Her ligger det jo noen kule og greier nedi, vet du. Ja. Olebjørn er skjært i fikk, altså. Så det ble jo brukt sånne type kuler da, rundkuler. Dette er omtrent 12 kaliber. Og her er 60 kaliber. Og her er det 9 mm hagl. Altså, det som var vanlig med mye av disse gamle flintlåsbørser, er at jeg hadde først en grov kule med en pakning, da, eller kan du si en fille med feit på. Og så hadde de 3 slike oppå. Og du kan tenke deg hvordan det ble når du i gamle dager, når jeg stod på rekke og kjørte Napoleon-style. Så... En brente til, så datt det 4 mann. Det var ikke så nøye om en daua. Fordi at jeg fikk en sånn kule i seg, så var han utover drift. Han var skadet. Da måtte folk bære han vekk, bare for å kanskje saga til en fot eller en arm eller et eller annet slikt. Og så daua han gjerne til infeksjoner, for jeg sto jo med vanlig sai og saga til. Whisky var bedøvelsesmiddel. Så kan du bare kjenne på hvor tung det slik er. Du blir litt sånn rar i magen når du har fått den i det. Ja. Det gjør det billig. Sånn. Ikke slik du bruker, eller? Du må holde fram. Du må holde fram, for hvis du helt på sånn, så ramler en kule dit, og da låser den her. Å, ja, selvfølgelig. Kule? Ja, der ligger det. Du må holde fram, for det er kule og ramler tilbake, og låser. Ja. Han Karlsen 12. var kriget til å være kule. Han da krigen Karl 12. Ja, han ble skutt i Halden. Men det er lest mye om, og det er litt usikkert om han ble skutt med rifle, eller om han ble tatt med kanonskudd. For da kjørte jeg jo gjerne, når jeg var nært innpå, så fylte jeg jo på med hagl og kule og i kanon? Ja, brukte noe som hagle. Det var jo veldig effektivt hvis det var nær. Da ble det et hull i klokken. Jeg har mange andre også, men jeg tenkte jeg ville bare ta med litt for å vise litt. Det står jo nummer på det, her er jo 66, så det ser jo sitt da. 66, ja. Tror du det? Ja. Hva tror du det, da? Jeg tipper, de fleste er ikke nummerert i den tiden der. Nei, men du har skrivet på en lapp, så skal du skrive. Ja. Da går det ut for at du i hvert fall har 66. Der er det litt rettriffer, kjenner du det, Tim Ole? Så den har fungeret som hagle. Og du kan legge en feit kule i og få en svær skrutt og slakte på. Vet du, hvis de kunne leite, de som har garda, begynner å leite på låven etter gamle, sånn der kanskje sett det før, men ikke tenkt over det, ikke sant? Det er bare noe skrot. Det kan være rusta jæklig, men det kan være ganske mye historie å finne der, altså. Du finner noe delig her og noe delig der, for i Hol, som det er så mye smie, er garantert, altså. Det er mange som har laget gildru, hvis jeg vet hva det er. Det er selvskutkasse. Så det ble jo brukt da, både på røv og på bjødden og ulv, den tiden det var det. Og da setter jeg opp slike, så slike ble det laget mange år rundt omkring på smien før i tida. Da hadde jeg gjerne fått tak i en løpstump, eller laget en løpstump, og så brukte jeg flintlås, for det var det sikreste, det var det som var tilgjengelig da. Det kan vi se med på det, sier han. Hæ? Når vi ser på det, så er det videre. Torstein har jeg. Ja, han har jeg. Jeg har sett den. Jeg hadde med på våpenhistorisk gang, den er dobbelløpet, det er flinttenning. Ja, hvordan fungerte den i praksis da? Nei, det var en snubletråd da, vet du. Åja. Så når noe begynte å rive i åte, så strammet drog du til avtrekkeren, og da måtte du eventuelt springe bort. Du rakk jo ikke det heller. Der er en annen trykkplass her. Nei, her er ikke noe nok hjulene her. Du må bygge på. Så er det søkende til Riksantikvaren. Men du kan jo vise å bare ha krutt i panna. Jeg kan ta det ute. Jeg vil ikke ta det her inne. Det er gammelt hus, jeg skal ikke brenne ned dette her. Jeg setter litt pris på at det var. Nei, jeg kan ta lite grann da. Bare en hørneve. Du må ikke bli redd da. Det smeller ikke da. Nei. Nå har jeg krutt opp i fengpanna som skal da antenne kameraet. Så leter jeg at denne vil jeg helst ha vekk. Fordi at det svartgutt, det høres jo så gammelt og dårlig ut, men det er jo faktisk sprengstoff. Krutt i dag er ikke sprengstoff, men svartgutt, det sprengte deg stein med, og berg, og mye av Bergensbanen var det helt sikkert sprengt med svartguttkubba. det første ladningen. Men da får dere se da hvordan det blir. Er du redd nå? Og så lukta det greit. Det lukta som en søndagsmørgo når du har litt bakpå, og så slipper en. Verdien på en sånn gammel, kan du si litt om hvor mye kjøpte deg, hvor mye kan du regne med at det er sånn det der? Det spørs hvor jeg kommer fra. Noen er kjente, de fleste er ukjente. Men jeg har sett på norske auksjoner at det går alt fra 3-4 tusen i god stand til 10. Nå ser du her. Dette er svartkrutt. Ja. Det var ikke mye inne der, men... Slikt nå var ikke så uvanlig her i Norge, faktisk. Postmannen, han gikk ofte med bevæpnet, han gikk over fjellet med posten. Dette er en dobbelløper. Ikke veldig fancy, men virka. Lukta godt. Si litt om lovligheten og skapet for å bli samlet og sånt da. Når det gjelder våpenhistorisk selskap, så kan du ikke melde deg inn der. Du må bli invitert av en eller annen som er medlem der. Og har du genuin interesse av dette her, og kanskje har litt å vise frem og sånt, så er det jo ingenting som er bedre enn å rekruttere, for alle er vel en av de yngste som er der. Det sier jo litt. Så om 10 år så sitter jeg alene oppå der. Så det er klart vi vil ha med oss flere folk, og det er jo aldri for sent å begynne å samle sånt noe. Og lovligheten, Tore, du kan si disse perkusjonstingene her og flintlåsgreiene her, som er produsert før 1890. De er lisensfrie, kan selges, kjøpes uten noe som helst. Og når du kommer da, og det kommer noe nytt nå i oktober antageligvis, det er at patronvåpen blir alle registreringspliktige, fordi at det har jo selvsagt noen idioter nede i Oslo, så driver vi med kjøpt sånne på Finn, og så skjøter jeg inn i låret med. Og jeg så her i forrige uke, så var det en skyteepisode i Oslo, og da lå det en pinfei-revolver der. Altså, den norske herren brukte jo sånne på 1800-tallet. Slutten av 1800-tallet. Og pinfeir, det var sånne patroner som... Det var messinghylser, og så var det en pinne ut på deg. Det fanns i hagle og alt, så hva? Det var jo en liten bingo å gå med seg i lomma hvis du datt i en steinrøys. For da slo du inn den pinnen, og der var anbolten for å sette deg utover, ikke sant? Men det har det tydeligvis noen som har kjøpt, og du vet, jeg har jo brukt voldsomt dyr ammunisjon, for en pinfeir-patron, den kostet jo en 100-lapp oppover. Det er god råd, sa kjeltringa nå, vet du. Så nå, hvis du ser på Finn nå, så er det veldig mange som prøver å selge ut patronvåpnene sine. Det er jo fri for lisens nå, men kanskje ikke etter oktober. Så da må jeg registrere det jeg har, for jeg har veldig mye våpen fra 1866 og frem til 1880, og det er jo patronting, hagle, Springfield som ble brukt i borgerkrigen, alt dette der. Da begynte det i 1865, og engelske, Så det kan bli en utfordring. Men perkusjonsvåpen før 1890, det gjelder både pistol og rifle og sånne ting. Det kan du fritt erverve. Det er ikke sett på som et våpen i forskriftstilstand. Det er en antikvitet. Hvis du er med i våpenhistorisk forening, så da har du til... Ja, da kan du kan nå søke, for eksempel, sier du, har mye rart da, som du finner på løftet, som du ikke vil kvittere med. Så kan du søke om samlerstatus, og skrive, du kan ikke skrive våpen fra andre verdenskrig, du kan ikke komme med både Mauser og Lienpil og Mosinagant og alt mulig sånn. Da blir samleområdet stort. Og maskingevær og maskinpistoler, det er jo veldig vanskelig å få. Det har jeg ikke hørt om noen som har fått de siste 5-6 årene i hvert fall. Jeg vet om folk som har søkt, men dette her har noen historie. Det som ble laget til andre verdenskrig, det er jo bare noe moderne skrot. Det er jo serieprodusert jævelskap. Og det er jo dette også egentlig, det jeg begynte med, slike ting. Og nå får du snart ikke kjøpt jaktammunisjon her i Norge, for alt går til krigene rundt omkring i verden nå. Tennet er helt umulig å oppdrive. Så... Men med stakkarene som har noen gamle patronvåpen fra 1860-tallet, det er ikke noe særlig å gå i krigen med. Men vi skal plages fordi at en eller annen jævel har fyret dette mot folket nede i byen. Men noen tenker på hvor viktig våpen var for historisk oppe her da? Ja, det var jo... Så er jo det egentlig et veldig glemt kapittel i historien. Når du går på Polenmuseum, du vet ikke om det er tegnet til våpen, men hadde det ikke vært for våpen, så hadde det vært veldig vanskelig å... Det hadde vært veldig lite mat på mange om veten i hvert fall. Det var ikke så mange på 1800-tallet at jeg kunne omringe rein og ta den i høddene og dra den hjemme. Det måtte jo gjerne gi en litt bedøvelse først, og da var det jo våpen da. Pil og bøge var jo brukt mye, og det... Men det var enda lenger tilbake, kan du si. Det er en viktig del av historien, altså. Ja, dette er en engelsk marinepistol, da. Det er typisk å fangreima der, så den henger fast i beltet, og så har du på siden der, så har du til å stikke ned i beltet, så at du gikk med en på det. Det er jo litt av i beltet også, sånn. Ja, men han går. Smell gjør nå. Det er det. Hvor mye er sånn verdt? Dessa går for en 8-10 000. Det heter Bridesburg. Nei, ikke Bridesburg, nå Swinburne. Swinburne, London, Tower. Det er noen tårer i Norge, men ikke veldig mange i god stand. Du må få se igjen og begynne. Du må få se igjen og begynne, ja. Jeg har ikke peiling hva jeg har. Nei, men det skal man finne ut. Du får ta laget til et skutt da, og så gå ut og være med deg. Vil du være blink? Hvem melder seg frivillig? Nei, jeg må ja. Nå skulle jeg hatt litt papir, men dasspapir eller... Det kan jeg gjøre det. Så jeg har ikke med meg noe filler, for jeg hadde ikke tenkt å brenne til så veldig. Alle går og henter. Ja. Godt opp, vet du. Bare blikk, så går jeg. Nei, og i Pistokklubben i Hol, så har vi jo en svarkuttgruppe, selvsagt. Som jeg driver og skyter litt, og klubben har en perkusjonsrevolver, og så har jeg noen antikker som Colt 1860 og Navy og Colt Police fra 1860-tallet. Det er jo ikke noe du skal stå og skyte hundrevis og skjøt med, vet du, men det har jo blitt der inntil man har kjøpt en for klubben. Det er jo museumsgjenstand, altså. Men det virker, altså. Det går ikke noe dårligere deg enn det nyproduserte, for å si det slik. Men det er jo fritatt, det er lisens på, ikke det antikke, men hvis du kjøper reproduksjoner i dag, så er det slik at du må registrere deg og søke på deg som vanlig, men det er ikke behovsprøver, sånn som vanlig pistol, du kan kjøpe så mange du vil. Spesielt hvis du er litt aktiv også, og skyter en del, så dokumenterer det, Og det har ikke politiet sett på som noen trussel med en seksløper der, som det tek 5 minutter å lade, ikke sant? Jeg synes ikke det er så farlig. Så det er slike ting får vi lov å kjøpe. Men når man tenker på den amerikanske borgerkrigen, så det var bare mullader, altså. Men det var mange der. Så det er jo ikke ufarlig. Det er jo et våpen. Kan ikke bruke en konvolutten til... Nei, den er plastikk i. Mamma er og henter... Så jeg vil lade ute, så... Skal ikke... Brenne ned hele garn. Det kan være du får ikke santikaren på nakken da. Det kan hende det. Kan hende kjem og... Synes jeg er en tosk. Nei, så det får rote rundt på loft og gamle uthus og sånn, om det finner noe rart. Om du finner et løp, så kan det være starten på mye rart, det. Sånn, ja. Noen kan jeg bare kose med i dag. Ja, ikke sant? Ja da. Var det noe annet som du lurte på? Når det gjelder norske bondebørser, for eksempel. Det er det mye av på auksjoner rundt omkring i landet. Eke-auksjon og oppe i Trondheim og hva det heter seg i Oslo. Det er ikke dyre greier, vet du. Og du finner ofte noe fine til å henge på veggen. Det er jo mye finere det enn bildet. Kan du si at de tradisjonelle norske bondebørsene, for du sa at de er jo forskjellige, ikke sant? Men har de noen fellestrekk? For å si det sånn, er det noe som går igjen? Ja, perkusjonslåsen. Fordi at de fleste fikk bygda om fra Flint, da, de som var i Flint. De fikk bygda om, og nesten alle våpen ble bygd om for å tilpasses til jakt og slike ting. Og noen var jæklig flinke i smeden sine og lagde deler som de eventuelt manglet, og smidde det og fjøri og alt sånt. Og det var jo for å jakte. Altså, jeg vet ikke hvor mye du kjenner meg til det. Hvor mye ulv var det her på midten av 1800-tallet? Nei, for tal vet jeg ikke, det var jo såpass at Gjestle-tungen var jo redd for ulv, så jeg måtte være forsiktig for ulven var der. Ja. Til og med på Horsåsen og der. Og bjørn, ikke minst. Og så hadde du jo røven da, som var pels, jerven, ja. Ekorn, der ble jo... Efter å skyte med sånne langløper med tynt løp. Det var gråverk, pelsverk. Alt dette ble jo nytta før i tida. Rupe var ikke så ofte skøtig med sånne børser, for der tok det heller i snurre. Men litt hare og litt rådyr fanns jo ikke før. Jeg hørte ikke til her, så det er noe som har kommet senere. Men regn og elg og... slike ting, det er datt ofte for en sånn skikkelig røyksopp. Det var jo mat, det. Ja, han Sverre Fossli, som nå er borte, men han gikk jo på skolen der i Åle, fulgte på Fossli, eller Berlingplassen, og han fortalte meg at når han gikk i skolen i Åle, han var ikke så veldig glad i skole, kan du si, men han møtte noe stort sett opp. Men mange dager så tok han med seg børsa, setter den litt borte i skogen ved idrettsplassen cirka, og Sånn gikk det hjem fra skolen, enten litt for tidlig eller når det var slutt, det vet jeg ikke, men det varierte. Da var det å jakte ikødden. Ja, ja. Man jakte ikødden i massevis borti der. Og flådde deg, ja. Og flådde deg og fikk selge skinnet. Godt betalt for skinnet. Ja. Han startet tidlig som handelsmann. Ja, ja. Og jeg vet ikke når minken ble innført i pelsdyrnæringen her. Kan det ha vært på sånn midt på 1850-tallet eller utover der? Eller var det senere? Det var jo norsk-amerikanere som fikk med seg mink hjemme fra Nord-Amerika for å ha det til tilskudd til gardene og sånt. Og der rømte jo mye av det, og der fanget det alt i fellu spesielt, men det har vært å skjøte, men det skulle helst ikke ha hull i skinnet. Så de... Det har vært mest tatt i feller, men det var jo en ressurs det også, det var jo penger inn det. I dag så får du ingenting for et minkeskinn, og ikke en røverskinn, ingenting. Men du får skuddpremie. Så jeg jakta røv enda, og jeg fikk høre at vi var 2 stykker i Østre Hul som skjøt røv om vinteren på 8. Det driver vi enda. Ingen andre, og det er så mye røv at jeg tror det er 500–600 for stykket. Beitelaget betaler, og jeger- og fiskforeningene. For det er alt for mye røv, vet du. Det er overalt, det blir aldri tomt. Jeg og naboen, han Roar, vi har skutt i, ja, kan vi se, 13–14 stykker i vinter som var, og samme året før. Så... Jeg tror ikke gale røven da. Jeg har høne, kjære venn. Ja, røven, nå skal jeg fortelle dere hva røven gjør. Det er en av de verste predatorene vi har, for det er alt og fuglereir som ligger seg på bakken, skogsfugler, hare, bestanden, altså borti hus finnes jo ikke hare. Har du sett hare? Jeg så den i dag, ja. Ja, vel. Men du ser det ikke ofte, sånn som det var før når folk jakta røv. Når jeg lå opp på røve og skaut kanskje 30 røver på en vinter og rundt omkring og bort i bygd alle stan, da hadde du hare, men nå har du ikke hare. Det er for mange som vil ha mat. Det går jo igjen fra gammel tid, det, at de som forsynte seg til buskapen, de ble jo jakta på. Det er... slik vi har vært jegere og sankere hele livet. Må lade nå. Vi får lade litt. 1927 kom minken til Norge. 1927, ja. Det var en veldig bra foredrag, da. Ja. Jeg tenkte jeg skulle tatt meg med mye mer, men jeg synes ikke det var vits i dag. Jeg bare for å vise frem litt sånn... enkle, gamle ting som faktisk kan være aktuelt i dag, når vi ikke får tak i mer ammunisjon til å jakte med, og for russen bruker opp alt, så kan vi gå på jakt med denne her. Det går da. Den der flintbørsa, var det vanskelig å få tak i den? Sa du? Ja, du vet, nå kjenner jeg en del folk som driver og samler. Så sånn fikk jeg tak i, ja. Men du finner jo av og til sånne på Finn, altså. Men det er jo slik da, at alle som selger noe gammelt, de mener at det er så inni helsika verdifullt, vet du. Det er ikke alt som er det. De ryker jo like fra alle sammen da. Det gjør det. Det er ordentlig Skodheim. Så det er å anbefale å ha på seg solbriller når du skyter med dette her, fordi at jeg har brent nasehår og litt skjegg og ufrivillig, kan du si, for spesielt hvis det bles litt, og så får du gufsen i trynet, da er du garantert litt rød og svart. Så kruttet er sånne små perler som sitter i. Ja da. Kan vi fyre? Jeg jobber bak en pute. Det ble så, ja. Det gjør det. måtte legge jeg kula og så sikta på den blommen der. Den ikke tok med kaggen, ja. Han har på seg vernebriller. Briller av dastruller. Åja. Får du være. Du klarer nøyaktig hvor vi er nå, da. Ja, ja. Vi må bare få ut ladekjeppen. Det er smurt. Er det nøkt dette, eller? Ja, ja. Det var litt vann i den ytterste. Ja, men det var ikke bare i gamle dager heller, når det... Er du god til å dra? På et ladepinn. Ja, nå skal jeg presse her. Der kom den. Ja. Så egentlig er det visse mengder som skal oppi her, da. Men vi må ha litt oppi. Ja, det er flere som har bedt om fint vær i dag. For oss litt på skarven. Det er der borte. Det er der. Det var det, vet du. Har du tur, eller? Nei. Hæ? Nei, nei, du må ikke... Dette smeller, Olebjørn, ikke. Ikke vær redd. Nei da. Ikke vær redd, nei. Allerede alle sammen er noe, tror jeg. Og så er det viktig å stå unna litt sånn. Det blir litt tyngre. Ja, det er vel en dopapir, da. Ja, ja. Mange gram hadde du oppi her? Ja, en slump. Nei, 60 grain. 15 grain på grammet, ikke det? Det er noe sånt. Ja, 4 gram. Hele pressekorpser. Jeg er veldig spent nå. Nå håper jeg ikke jeg har vått krutt nå, da. Det er egentlig noe eget krutt som heter fengpannekrutt. Det er omtrent som støv. Det er ikke helt trygt. Ja, ja. Er det røv her? Du ser først så går det av her. Du må liksom handle støtt, fordi at smellen kommer litt etterpå, fordi at først bare brenner godt her, sånn at det slår inn i løpet. Har du noen rekker, eller? Neida. Hagler det som andre hagler, eller? Ja, mindre. Nå er det kule, så. Ja. Ja, ja. Er du klar for Haldrik og for Øyrun? Det sier poff. Så der. Dette skjer. Dette er en svakhet med flintlås. Men Men du vet, sånn skyting er noe helt annet, vet du, for det lukta jo krutt. Det lukta ikke sånn som moderne krutt, det lukta drit. Dette lukta godt. Lukta nyttårsaften. Dette lukta nyttårsaften. Jeg skal bare si at nå kan folk, når du er ferdig, så skal folk få litt tid til å summe seg etter dette. Ja. Og så skal det bli litt sånn sprell ut på volden her etterpå, så det blir litt spel. Sånn at om en kvarter, 20 minutter, så begynner vi her. Så hvis folk bare sitter oppe på volden her, så ferder de med seg det. Og det som vil bli skøten kan bare skjelle ut oppå der. På steinen der, for eksempel. Ja, takk for meg.